Hallei her! Jeg har hørt at alle barnehagene og skolene i Værnes-regionen skal flytte opp i skyene nå. Hvorfor det? Hva skal de gjøre der da? Skal de slutte å leke og lære nå? Vi tar oss en tur for å se, fra fjord til fjell. Frostingene som er så jordnær, hva har de oppe i skyene å gjøre? Her på historistisk grunn bruker de iPad til å lære mer om helleristningene på Evenhus. Visste forresten at det finnes 11 kvaler, 2 ringfigurer og mange ulike båtfigurer der? Ikke nei, det vet ungene på Frosta. Her leverer de oppgaver over www.internett.com, og det går støggfort! Så her ser jeg at det 2 stykker som har levert og klar for vurdering. De kan sitte hjem da, og så får de vurderingen sin hvis de har gjort det i lekse, for eksempel. Og Stina har brekt foten. Men hun får ikke slippe skolen lel, selv om hun er på sykehuset. Internett altså. Kjekke greier. Kanskje ikke fra Stina da, som ville hatt fri meg. Nei, oppgave 4 var litt vanskelig da, men ellers så går det bra. Her bygger de med snø. Er det herre vi kaller ekte 3D? Ungene får forming, matematikk, fysikk, samarbeid og fysisk aktivitet. Alt på en gang. Den må være så stor som verdensrommet. Tro om det blir like viktig i fremtiden. Se, ungene lager film. De kan mer enn å gå på ski her i Meråker. Her blir sekken full til gode opplevelser og mye annet. Nå er vi i Tydalshallen, og se, de danser bli med dansen. De lærer seg å bry seg om hverandre. At vi er alle sammen individer, og det er en veldig viktig egenskap for fremtiden, altså. Svart og hvit, gul og rød, hund og krem. Bli med du også! Men alle er jo fortsatt ned på jorda her. Er det ingen som er forrige opp i skyene, ja? Det må muligens bety at de ikke skal flytte opp dit. Jeg må finne ut av, jeg har en sånn smarttelefon her, så jeg kanskje Google litt i randet. Ja, selvfølgelig. Skya er et begrep i teknologiverdenen, det vet du. Med skya kan vi samarbeide og lære på nye og spennende måter og få tilgang til tusenvis til programmer og verktøy. Og det beste til alt, tjenestene vil være tilgjengelige og stabile, samme hver vi er og hvilke dings vi bruker. Vi ønsker dem lykke til. Og husk på, vi er alle sammen individer. Så nå.